Rotthaugen skole, dere best, selvfølgelig etter Action Frank. Han jo selvfølgelig kongen. Gjør leksene deres, og ikke hør på lærerne. Hør på Action Frank. Gjennom byen, gjennom parken, over stien, opp på fjellet, i tunnel, over broen og tilbake. Løper gjennom byen, gjennom parken, over stien, opp på fjellet, i tunnel, over broen og tilbake. Gjennom parken, over stien, opp på fjellet, i tunnel, over broen og tilbake. Gommel er vi faktisk. Der det. Leo, Den var ikke brukt, tror jeg. Hva det beste måte? Mange fine folk. Det jo, miljøet veldig bra. Veldig mange kjekke folk. Alle brødre her. Jeg... Fuck, det jævlig hodet, fuck! Venner. Hvem shipper du av lærerne? Rolf og Mats, kanskje, eller ikke? De veldig søte sammen. Hello! Jeg elsker Guttormvik. Jeg kjenner ikke, jeg elsker Guttormvik. Han er så bra rektor. Og big shoutout til Rotthaugen skole. Hvem den fineste læreren på Rotthaugen skole? Alexander! Han fineste. Mine. Mine. Hæ? Tore. Rolf! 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 Jarle. Jarle. Stine. Kristine, Hun jævlig fint! Kristine, Hun jævlig fint, ja! Men se i kamera, det blir feil. Hva synes du om at veldig mange elever synes du er det fineste lærer på skolen? Jeg tenker at de kjenner ikke meg godt nok. Du kan ikke se en sånn liten dab eller noe sånt. Dab, eller noe sånt? Dab, dab. Si de fem diggeste på Rotthaugen skole. Okay. Marte, Pia, Hulda, Tine. Litt gutter også her. Erik, Håvard. Diggesen da. Alf. Nei, Kan jeg gjøre det mest sexy dansen? I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah, when I'm at the mall, security just can't fight them all. And when I'm at the beach, I'm in a speedo trying to tan my cheeks. But this is how I roll, come on ladies, it's time to go. We headed to the bar, baby, don't be nervous. No shoes, no shirt, and I still get service. Watch! Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Hei, det her Morten. Jeg sitter i Berlin og drikker mot Tazmin. Forstår jeg, altså. Men det jeg egentlig bare ville si var at jeg elsker Guttormvik. Skikkelig. Så kom jeg bare på at jeg elsker Guttormvik. Jeg er i timen her.
Vi skal filme det beste håndtrykket. Årets beste håndtrykk. Går det til deg? Nei, jeg ser ikke. Jeg er en Kardashian. Ja. Fans. Noen melder kanskje, er det ikke? Hvem er finest på tiende? Obi. Emma! Emma, I love you! Kom til meg! Tine? Anders. Hun har vært med på før. Er du som Martha i sted? Martha. Martha. Jeg synes at Ben. Og David. David i. Jeg må være enig i den. A-klasse jentene elsker David. Hei, stikk bare innom for å si jeg elsker Rotthagen skole. For en dritkul skole der. Så må jeg si det er ganske heldig med rektoren deres, Guttorm, og da. Kjekkass! Ha et deilig, deilig ball. Kittcam! Det var Louise. Louise, Thomas. Hvem kommer alltid for sent i klassen? Philip! Theo. Hvem er finest i niene? Nye da? Maren. Ja. Kanskje hun Maren og fire? Finish. Erik Lønne! Nei, jeg er uenig. Erik eller noe, han ganske kjøk. Amalie. Erik Lønne. Bitt! Eller eleven er vel det beste. Størrelsen. Alderen. Det er verste måte. Gardinene våre er faktisk veldig stilige. De er ikke så penige. Arthur. Det er pisskalt her. Hvorfor har okse hår? Det er så dumt som er rustig. Hvem var jenten av disse ræv? Enten hunden eller Hanna. Eller Hanna Lunde. Hallo, der står det Tale. Ja, Tale. Altså, hvordan dagen din gått? Yes! Det er ikke så verst i dag. Jeg digger Guttorm Vik. Det gjør du også, sant? Ja, kjempe. Ja, jeg digger Guttorm Vik. Meg og deg, Nora, digger Guttorm Vik, sant? Ja, faktisk. Guttorm Vik er best i hele verden. Er du enig i det? Ja. Da er man med digge Guttorm Vik. Ferdig med den. Hvem er den største Snapchatteren? Det er Maren. Maren, Maren. Du trenger å diskutere det. Det er jo Emil Øyne Holte. Tromsons. Hva det går i Rotthaugen skole? Det er en fet, fet skole. Jeg digger dere. Dere må kose dere. Masse på ballet. Det var det feteste ballet, og one love, husk. Respekter alle sammen, og vis kjærlighet til folk. Det er det beste. Da koser vi oss mest alle sammen. Ok. Jeg må bare si at Rotthaugen er den kuleste skolen, men alle de kuleste elevene ligger der borte. Og jeg sier at hvis jeg fikk være ung igjen, og jeg føler meg ganske ung, så ville jeg gått ungdomsskolen om igjen på Rotthaugen. Hei, dette Lars Føler, og jeg har fått oppdrag i om å si noe fete ting om Rotthaugen skole. Og da sier jeg det nå, en kjempekul ting, Rotthaugen skole for life. My name is Ahmed, this is Abdullah.
navn Johannes Høgsæder, og jeg kommer fra... Okay? Det bare kommer, hvis du har lyst. Vi er tilbake i 2019! Tristan er singel! When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before, I'll be there for you. Hei, Sara. Ja, det var det.